Adventure Time. Hva er planen dere? Bro, det er Burma Falls og Storfossen. That's it. Det er alt vi har planen. Jævlig vondt da. Vi satt og så på flybilletter til eksotiske Asia, Myanmar. Men vi får bare nøye oss med den nest beste. Malikmarka. Spennende, det er vårt første videoblogg. Husk på det. Ja, enda mer å si da. Nei. Her. Rull film. Vi får bare ta resten på fot da. Sjekk her da. Sorry, hva skal vi nå? Hæ? Du går inn i posten nå. Selv liker jeg tørre å utfordre oss selv litt. Og det har vi gjort nå. Storfossen var en stor suksess. Vlog-style. Ok, tørre, kom og vent da. Hva har du gjort i dag? Ja. Jeg har vært på Storfossen. Ja. Hva er Storfossen da? Oi, den største fossen i Trondheimsområdet faktisk. Det er ikke så mye å skryte av, men... Nei. Det er noe. Ja. Det er faen slitsomt å holde kamera opp sånn her. Hva faen klarer jeg for å vlogge? Sykkelen står inn jo. Neste eventyr går ut til Burma-klippa. Det skal være en miniversjon av prekestolen. Så vi får satse på at vi ikke blir skuffet. Vi nærmer oss nå med stormskritt. Skjøy. Er vi her, eller? Nei. Jeg mener vi så dem når vi... Vi har funnet frem. Burma-klippa, for fuck's sake. Trondheims stolthet. Syk plass. Se på den skjønnheten her. Jeg vet ikke om jeg tør stå på hele løpet her. Nei, det tror jeg skjønner jeg. Jeg så på han som tør ikke stå på hendene. Nei, liksom. Ja, det får ikke lov til. Jeg gidder ikke. Jeg gidder ikke lørdag med sånn her angst, altså. And now we feel like who says. And now we feel like who says. Hva var det som nettopp skjedde da, Tari? Skulle tøffe meg og lande drona ut på tuppen av Burma-klippa. Som dere ser da, så gikk det bra, men fy faen, for en dramatikk!
utrolig nok, men de fineste plassene vi har vært på hittil er mot Malvik. Jeg må faktisk si at Burma Falls var faktisk en jævla fet plass også. Mm. Jeg visste at vi hadde en sånn plass i Trondheim. Ikke heller. Ja. Det sier vel mer om oss enn om Trondheim. Så det her er starten av på Tarje og mine sine eventyr. Vi får se hvor ofte de kommer, men det her er nå starten. Stay tuned. Stay tuned, ja. Må vel si det. Oh. Faen, vi er så taper av.